Preben, du må være runner. Ok. Jeg var runner! Jeg var runner! Jeg var runner! Ja, men nå skulle jeg bli delegert runner her. Back at it again med speed på GTA! Ikke den tabletten man drikker. Nei, spiser. Nei, vi skal faktisk kjøre. Så, Preben, han skal kjøre en bossbil, for han er bossmann. Ja, the best man. Boss. Og jeg skal passe på Preben. Sondre, Dennis, vi skal angripe Preben. Og hvis Preben kommer sjaktere enn så mange kilometer i time, så BAM! Akkurat som i filmen Speed. Ja. Velkommen til GTA Grand Theft Auto 5. Spillet kom ut i 2015. Og det er fremdeles like aktuelt. Men det er jævla gøy. 2015? Det kom ikke ut i 2012 eller noe? Du kom ut i 2012. Skapet. Det er korrekt. Jeg holder på å ta igjen Preben, by the way. Åja, shit. Vet du hvor jeg er? Ja, du har det på kartet vårt. Å nei, vi har skrudd av kartet mitt fra siste gang. Jeg har skrudd av kartet, så jeg skjønner ingenting her. Jeg skrudder det på jeg siste gang. Hvorfor har du skrudd av kartet? Vi spilte en game mode som gjorde at eller, ja, vi så hverandre på kartet, så var det, det var kjedelig. Så da... Ah, ja, det var brakstrykker, eller? Ja. Ok, ok. Bare det var kjøkket brakstrykker. Hvordan finner jeg kartet igjen her? Å, ah, det er Sondre! Slutt! Å, forstyrr meg på ruten min! Folk trenger å bli hentet boss ja, men, med, ok? Du vet jo ikke hvor du skal uansett! Jo, bare... jeg kan ruten i hodet! Jeg fant kartet, det var på options, og så HUD. Dette er rute 3. Wow! Det er veldig mye matavfall i denne zonen her, å herregud. Jeg jobber, jeg tar det igjen, Sondre! Ja, dere! På Preben, du kan ikke bremse! Nei, jeg har en sånn her, jeg har en liten bar, så liksom... Sånn hvis fart, så dør jeg. Åh, oh shit. Hvor blir det, Ruben, da? Ja, jeg er langt bak. Jeg måtte stille på høyden. Funker det i det hele tatt? Nei, altså, hallo. Jeg har masse tonn på bilen allerede, så... Nei! Åh, ja, jeg bygde det! Nei! Nei, jeg flytter det! Det er masse boss på bilen allerede, så jeg har god vekt, sant? Ruben, hvor er bossen henne? Jeg er på vei, Ruben. Hva faen, Ruben? Du skulle liksom være min sidemann! Du som skal gå ut av bilen, sånn at jeg slipper. Jeg er på vei, ok. Jeg måtte bare sjekke ovnen først, om den var skrudd av. Sjekk ovnen! Og så måtte jeg henge opp til klesvasken til tørk, og så... Hvilke klær skal jeg råtne, vet du? Skjønner du også, Preben? Ja, og så måtte selvfølgelig hundene ut og lufte seg selv og bæsje litt. Og så må jeg plukke opp den jævla bæsjen også, så hadde jeg ikke hundeposer, så må jeg løpe inn igjen, fente lume hundeposen. Jeg er på vei til å tømme på seg før du er på jobb. Men så er jeg her. Altså, hvis klærne hadde råtna, så måtte han vaske dem på nytt. Er det klart om det hadde kostet, eller? Hallo? Der, nå må du sprenge vel! Hæ? Nei! Hvordan kan du ikke? Ja, nei! Nei, kjør spreng, det! Spreng! Spreng! Yes! Nei! Spreng! Det kommer til å lukte til helvete! Ja! Her er jeg! Jeg kommer inn her! Der er du, ja! Kom du der nå? Ja. Han kom der nå, ja! Dette er penger da. God jobb det. Nå kom telefonklokken din her på grunn av deg. Fikk du betalt for det der? Ja, jeg fikk faktisk det. Du kom jo ikke på jobb til tiden. Du kom ikke på jobb for du var ferdig, jo. Jeg fikk 12 000 kroner for dere, sånn. Ja, greit. Hva skjer med verden? Hvem skal jeg være? Kan jeg være runner? Kan jeg være runner? Kan jeg være runner? Du skal måtte være runner. Kan jeg være... Yeah! Synes du å ikke være på lag med Ruben? Jeg vil defende alene igjen. Jeg vil greie noe. Skal du være defender igjen? Ja. Men da må du fortsatt begynne med kartet av, da. Altså. Nei. Hvis ikke så blir det ikke rettferdig. Søppelbilen starter rett foran meg. Ja, du bare følg den fra starten, da! Jeg visste det ikke, jeg fikk panikk. Det viktigste er at du bare forsvarer søpla. Hvordan går det med kartet ditt, Preben? Bare ikke sør på bilen min, Dennis. Jeg er helt nyvasket. Hvor skal du skru det på? Kartet mitt... Du ser hvor de andre er, eller? Ja. Følg med på de, du. Okay. Kartet mitt er fortsatt vekk, så jeg stoler egentlig på deg nå. Ja, nå må du slutte å kjøre foran. Jeg har ikke fikset kartet ditt enda. Jeg har kjent tid! Åh, nå kjenner jeg meg igjen nå. På denne ruten her. Jeg kjenner deg igjen? Ja. Åh, det er her familien min. Jeg er her, jeg er konfirmert. Jeg er her, først, kysser min første gutt. Det var ikke den første. Oi! Det var ikke den siste, hva det var? Åh, det første spannet mitt. Det første hva? Det første bossspannet mitt. Eller søppeldunken. Det var her jeg hentet den første. Dere kjører fortere enn meg, det er feil. Ja, men Ruben, hvor er du? Jeg er med de. Ja, det er bra. Sånn. Med de? Med de? Med din? Med de? Med din! Der er han. Å, nå kommer Dennis! Kjør! Hvor er du, da? Jeg følger etter han. Jeg tok han ene ut, skjønner du. Ok, jeg finter de. Nei, jeg tør ikke kjøre av deg. Tulla. Da prøv på en snarvei, Dennis. Ja. Det er en god idé. Ta en snarvei. Du var en snarvei. Jeg skal prøve meg på en snarvei, faktisk. Åja, du skal inn der, du jo. Fuck. Søren. Bra, Dennis. Bra, Dennis, kjør! Kjør, Dennis! Ikke spreng! Eller la Preben være ved siden av hvis du sprenger, da. La på, det er mitt. Nei, men nå er det en jævla mygg her.
Flytt dere! Hva ting jeg må gjøre? Destruktiv sett. Fuck, du gjør det feil! Det er bra. Du er bare slutt. Å nei, det er en Sondre. Shit. Ja! Sorry, Dennis. Det går bra. Sondre er ikke sterk nok. Han er jævlig slitsom, egentlig. Kan du fuck off for det, Sondre? Jeg liker at du er litt sånn 18 tonn, og han er sånn halv tonn. Gå igjen! Han krasjer! Nei, ok. Nei, jeg krasjer. Å, jeg hørte det. Hvor er du, Ruben? Nå er jeg to mygger her! Jeg er rett bak. Fuck deg, Sondre! Jeg slår tilbake. Når hesten slår tilbake. Å, Ruben er bare bak. Bra, Dennis. Å, Sondre! Der. Du har kastet noe jeg skulle ha tilbake igjen, Dennis. Kan du stoppe litt? Nei, den står for stille! Det funket nesten! Smide på grense, ikke lenge. Slutt å prøve meg av veien, Ruben. Jeg skal rekke premieren på Pimsen Dennis til Morby! 11. august! Ja, bra. That's how you sneaker inn. Ja. Å, nei. Å, psyk! Jeg så hva som kommer. Å, så må jeg... Nei! Dennis! Det må jeg dø! Min boost! Nå! Nei, jeg må ikke... Yes! Jeg dyttet den opp i fart, ja. Det gikk bra. Dyttet den opp i fart, ja. Det er feil vei, Preben. Oi, jeg velta en. Preben. Jeg velta en. Det går bra. Jeg må ha deg av veien. Det er bra, Ruben hjelper oss litt. Jeg skorter. Nei, nei. Bra jobber, Ruben. Han var kjempeimot, vet du. Faen. Se nå, de... Der da, en er down. Ja, det ser jeg. Black Hunt down. Så det her er Jukan, så du det? Ja, veldig bra. Nei! Ja, Ruben! Å, Jukan selv! Kom igjen! Ruben! Jeg dør på grunn av deg! Nei, det greier du. Han er der på tak. Nå var du som dytter meg til balansen her. Ja, ok. Nå er det eneste av folk. Jeg speeder opp nå, kom igjen. Ja, det går bra, det går bra nå. Boost, boost! Det går bra. Hvordan er det bilen din går enda? Vi stoppet deg sykt hardt der, jo! Du husker å se teknikken i rymmen der, altså. Det var smooth, altså. Han er egentlig en... Han spiller på begge lag her. Det har han gjort hele livet, men sånn. Hei! Tok han! Ok, tør vi å ta en snarvei? Damn! Det er fløy høyt, for å si sånn. Ja. Nei! Oi, det er Dennis! Dennis! Nei! Dennis! Jeg skal dytte deg! Åh! Ja! Takk for det, han som dyttet meg inn. Åh, ja! Nei, var det mål? Du skulle inn! Ja! Du skulle kanskje ha en kake. Jeg dytter deg inn! Er det sant, Preben? Er det sant? Hvem er som, ikke har kjørt? Sondre har ikke kjørt. Sondre har ikke kjørt. Jeg har ikke kjørt. Jeg har ikke attacka. Kan jeg defende da, prøve? Ok, ok. Hvem skal... Jeg har jo kjørt runner, bil da. Runner. Runner, ok. Kan du slutte opp for andre på klærne våre? Jeg vil bare være den jeg er! Nei da. Ja, hvem er du? Jeg er en ørn. Vi har det pussycats. Hei! Jeg skal forsvare Sondre. Det er et prosjekt. Og jeg skal levere verdens sterkeste tacos til Taco Bell. Derfor kommer det pussycats og bare... Og bilen heter Attack a Taco, Kill That Hunger. Ja, du må være kartet mitt. Ja, en vakker dag så har jeg lyst til å åpne en matbutikk som bare har så jævla fete navn på maten. Spicy matbutikk? Anus? Nei, mat fast food shopper liksom. Ja, den skal hette Spicy Anus. Ja, mer sånn der Anus Destroyer da. Eller hele sånn Toilet Destroyer eller noe, ikke sant? Eller sånn Toilet Blaster vil jeg kalle den. Ja, hva skal det være da? Nei, det er jo en veldig sterk taco da. For da fucker opp toalettet denne gang, ikke sant? Men skal du bare servere taco? Nei, det skal være alt. Alt som er godt. Ja. Alt som er godt. Ja. Chicken wings. Så sterk taco at damaen din blir eksen din. Ja, ja, oi. Løkringer. Nå kommer de, Dennis. Hæ? Nå kommer de. Jeg vet det. Hello! Legg meg her. Det er ikke mat til alle. Det går bra. Men det er mat til oss. Keep on driving, bra. Åja! Sondre! Nå rydde jeg opp her! Fjo! Nei! Nei! Det var det lett! Hva er det fuck dere her, Appen? Det var det lettest jeg har gjort. Jeg bare dyttet bakfra, så kjørte han inn i stolpa av seg selv. Å, herregud. Ok, Sondre, du sugde! Litt gøy! Premien er til Taco 4! Det er en grunn til at jeg aldri fikk den jobben som pizzabud. Ja, det skjønner jeg. Ok, hvem har ikke vært en spender? Sondre har ikke vært en spender, da. Jeg har ikke vært runner. Det var det vel, det var første gang. Nei, jeg har ikke vært runner. Det var Premien som runner første gang. Ja. Åja, ok, Ruben er runner! Men jeg sa ingenting, for jeg har gjerne lyst til å være igjen. Hvor kønt du er, altså. Rosselprebs. Oh, yes. Jeg tenker, hva er det beste? Det aller beste matnavnet, det vil jeg egentlig faktisk se.
I kommentarfeltet, skriv det morsomste matnavnet dere kan. For eksempel da, toalettknuseren, hvis du spiser sterk taco. Eller så vet jeg ikke. Navn på en... En matrett på en fastfood-shoppe, som vi skal åpne en vakker dag. Hvem skal være hva? Jeg er runner. Og så skal Dennis bytte til attacker, da. Jeg er ikke attacker, jeg er veldig sorry. Da kan vi være the pussycats i dag. Kan jeg ha Sondre som defender meg? Yeah! Ruben, hvordan var det du tok på map? Bare sånn. Options, ja. Og så HUD. Okay. Jeg skrur på kontrollen nå, så går kjøreegenskapene litt opp, Ruben. Jeg ser for deg, taco med masse guacamole skal hette Gushy Guaco. Gushy Guaco. Jeg er på kontroll, jeg også nå, Sondre. Så, jeg prøver å hjelpe deg litt godt i gang her. Eller løstek med bearnaisesaus, er det baby bearnaise. Ja, for å starte litt fort. Bad baby bearnaise. Med en øl av bad baby bearnaise med birra. Du har det allerede klart, du. Nei, men jeg bare gir folk noen ideer på hvordan de kan komme på. Nå må jeg se noen drøye navn der. Ok, let's go! Det har jeg ikke startet for nå. Fuck opp den jævla tacoen deres. Nei, det var noe bil armerte seg. Kan man armere bil? Hæ? Ja, altså, du får lov til å... Nå kommer de, Sondre! Neida. Eller, de er litt bak, da. Hvilken knapp er det for å se bakover igjen? Trykker inn høyre kontrollen. Jeg er på vei nå. Kommer jeg... Nå, bare fjerne den dårlige defenderen først. Åh, det er svingen, Ruben! Det var svingen. Ja, ja, jeg kan det her. Klarte du å svinge? Ja, ja, ja. Han var ikke så dårlig, jeg tenker meg der. Det var ganske dårlig, egentlig. Du er dårlig. Ja, vær så god. Åh, hva skjedde der, da? Du er dårlig, Dennis. Det skjedde med meg i stav, Dennis. Nå er premien der endelig, da. Halla. Å, takk. Det er slutt å dytte meg. Selv meg taco! Nei! Yeah, boy! Nei. Det var for hardt, taco. Gikk rett i... Det blei ikke mat til folket. Åh, jeg ble mett. God mett. Og hvis du vil at dere ikke skal eksplodere ned toalettskåla di, så kan du sjekke ut rakkestreker forresten. Dennis, hvor finner man rakkestreker? Akkurat der så er det en video. Der spiller vi med GTA. Vi gjør gaming hver eneste dag på rakkestreker, blant annet masse GTA. Og så kan du bare trykke der. Nå går du rett inn på kanalen. Sjekk ut rakkestreker. Trykk liker hvis du liker at meg og Ruben har mye viker. Fy faen. Yeah.